som hun... Velkommen til Nybrok. Nå ser jeg som et troll. Klokka er 8:30, og jeg holder på å dabbe. Det er så jævlig tidlig for meg. I dag så skal jeg til frisøren og fikse håret mitt. Spennende, spennende. Så er det vi skal nå. Jeg må kjøre nå, liksom. Fortsatt ut som en dritt, men... Nå er jeg på Rendal og skal gå inn på senteret for å fikse håret mitt. Fyttegrisen. Følt meg lenge, jeg vet at jeg gjorde en stor feil med Hva heter det? L'Oreal sin rabba hårfarge som går ut i vask. Den gjør ikke det. Men, og etter det så har jeg vært veldig redd for rosa. Men nå, så prøver jeg å forklare litt da. Dette er en shampoo, eller jeg tror vi brukte hårkur nå, men det er en shampoo og balsam serie med hårkur og alt sånt der fra Kutrin. Og det her er shampoo, og så fikk jeg med meg balsamen som jeg kan bruke hjemme. Jeg tenkte jo egentlig at jeg bare skulle fikse på håret og freshe opp, og så bare spurte hun om det, og jeg tenkte først litt sånn, men så bare, ja, vi gjør det. Pastellrosa, det er litt mer knasjrosa oppi her, men det kommer til å gå ut fordi vi nettopp bleika det oppi her og stripa det. Sånn det ser ut nedi her, skal det liksom, det er sånn det skulle egentlig vært oppi her, men det gjør jo ikke noe at det er sånn her i det hele tatt, men det går ut i vask. Så det her er ikke noe permanent farge, det kommer til å gå ut i vask, så det var egentlig bare for å prøve det. Og hvis jeg vil ha rosa først, så er det bare å bruke balsamen og sjampoen. Sjampoen? Altså, jeg liker det, fordi jeg føler jeg ser mer brun ut i ansiktet. Nå tenkte jeg egentlig at vi skal dra til mamma og pappa. Pappa er på jobb, og jeg vet ikke hva mamma gjør heller, men tenkte å dra dit før jeg skal hjem. Jeg skal rekke en time rekke en time klokka 3, og nå klokka 12:45. Så jeg sitter her fra klokka 9 til 12:45. Here takes time! Når jeg kommer med hjem og kikker opp på det håret, og det er uvant, jeg ga meg pussen. I hvert fall, jeg skal på en ting klokka 3 til klokka 4, og så tenkte jeg etter det så skal jeg hjem og så prøve å fikse meg litt sånn at, jeg vet ikke, jeg sminker meg sånn at jeg tar noen bilder eller noe til Instagram. Nå venter jeg bare å se. Nå er det på dritt på meg, så det er det første jeg skal gjøre i hvert fall. Nå har jeg kommet hjem igjen, klokka 4 snart, og jeg lurer på hva jeg skal til middag i dag, for jeg tror jeg nemlig tar restene fra i gårs middag. Men jeg tenkte å lage en smoothie nå, fordi jeg spiste frokost etter jeg hadde vært hos frisøren. Jeg står opp så tidlig som jeg gjorde i dag. Greier ikke å få i meg frokost, ass. Nå er jeg sliten, ass. Det merker dere kanskje på måten jeg prater på, og måten jeg forklarer ting av at jeg er sliten av. Jeg skal på evig ikke være det, ok? Jeg greier ikke helt å vende meg til de greiene der, ass. Greit. Hva er det jeg skulle si? Skal lage smoothie i hvert fall. Herregud. En sånn her. Og så 200 kroner. Jeg kjøpte den for sikkert 2 år siden. Det ble egentlig ikke vasket noe igjen. Det er fortsatt smuss opp igjen, men det driter jeg i. Prøv å bruke den her i dag. Spise det her. Smak på smoothien. Tommel opp 10 fra Hellstrøm, jeg lover. Skal bare spise litt knekkebrød, for jeg spiste bare 2 knekkebrød til frokost i dag. Skal jeg sette kameraet på lading? Jeg skal sette hele lading, og så skal jeg se på TV og YouTube og sånt, og så skal jeg redigere starten av denne bloggen. Ha det! Hei, nå har jeg redigert så det knaser i fingrene mine. Jeg håper dere legger merke til at jeg har lagt, i hvert fall i starten av vloggen hittil jeg har redigert, at jeg har redigert mye. Jeg har prøvd å... Hva skjer med det håret her? Jeg vet ikke helt det.
Jeg har redigert så mye på denne videoen her. Effekter og shit at jeg blir svimmel. Og jeg er så sliten i dag. Jeg ble helt kjørt etter klokka 3-4 tida. Nå skal det sies at jeg stod på klokka 8, og det pleier jeg aldri å gjøre. Så som dere ser, så sitter jeg og gjør litt her. Altså, jeg har så lyst til å sminke meg og se hvordan... Altså, man føler ikke at man vet hvordan håret ser ut, ikke sant? Før man har liksom puttet på sminke og liksom... Da føler man seg litt sånn... This is how the hair looks, you know? Maybe not. I feel like that. Forresten, hvis ikke dere følger meg på Snapchat... Det er ikke noe rart, jeg ble 100 år, så... Men, hvis dere ikke følger meg på Snapchat, så er koden her, og her legger jeg da ut hverdagslige vlogs, holdt jeg på å si, på Snap. Jeg skal prøve så godt jeg kan, men jeg kan ikke akkurat i dag, for da spoiler jeg håret, og denne videoen skal ut i morgen, har jeg bestemt i dag. Jeg bestemte det nå, at den skal ut i morgen. Så da er det bare å jobbe på hele dag. Jeg trente i går, ikke tenkt å trene i dag. Jeg skal trene i morgen og torsdag. Det er for faen å holde. Det? Nå har klokka blitt 6:30. Jeg ble nødt til å ferdig med å ta et par bilder, har redigert dem, bla bla bla. De ble bare vanlige bilder i stua. Gidder ikke å legge de til her, egentlig. Det er dritvondt å prate med de menneskene. Jeg er egentlig dritsliten da. Jeg tror det er fordi jeg trente på fredag, var ute på lørdag, drakk med Ole og Kim til en video på søndag, trente i går, som da var mandag. I dag er jeg forstått den her liksom slapper av etter at jeg har vært stopp tidlig, sitter hos frisøren, redigert nå. Jeg hadde egentlig tenkt å filme videoen nå som jeg hadde sminket med alt, men jeg prøvde og det gikk ikke. Jeg fikk ikke samlet meg til å si de rette ordene eller noen ting. Og det var ikke en video om å være seriøs på en gang. Dette blir dritkjedelig for det å se på, egentlig. Finne på et eller annet etterpå. Jeg tror jeg bare skal være hjemme i kveld, og det trenger jeg. Som sagt, jeg har jo prøvd å få rosa hår tidligere i år og i fjor. Så jeg har jo prøvd på det her i 2 år, da. Å få den fargen her. Kanskje lurt å ikke gjøre det hjemme. Som sagt, det var ikke noe jeg hadde planlagt selv. Det var ikke noe jeg hadde planlagt å ha rosa hår. Jeg tenkte når jeg satt i stolen og hun foreslo det, så tenkte jeg, ja vel, greit. Kjøp opp. Det er gøy å teste ut nye ting. Ok, så nå er klokka 7:45, og jeg vurderer å legge meg sånn. Vær så. Oh, det har lett å flash. Jeg vet at dere som føler meg på Instagram kanskje føler at dere har fått nok av å høre det her. Men til dere som ikke visste det, så er jeg i denne månedens utgave av det nye. Ja, det er helt sykt. Og det var jo det jeg filmet så vidt på frisørsalongen i stad. Så hvis dere er keen på å lese bladet hvor jeg er med i, er det egentlig bare å løpe i butikken og kjøpe det. Her er hvertfall forsida. Si jeg på det! Det er meg jo, og en hest. Jeg må bare si at det er sinnssykt stort å være på forsida av det nye bladet. Altså, jeg hadde aldri trodd det i hele mitt liv. Det er faktisk veldig mange sider her også. Her, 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 og her, og her. Det var det. Get your hands on those magazines at stores because I don't know if they're gonna be sold out, you know, it's me on the cover. Det var så kvalmt. Og jeg mente det ikke. Nå skal jeg fjerne sminka da, siden jeg ikke skal noe annet i dag. Så det her er når jeg skal fjerne sminka, og jeg ikke gidder å liksom ta full rens med Foreo eller shit der, fordi... Nå da, så skal jeg ta opp igjen sminken, og da bruker jeg vanlige sånn cotton pads. Åh, det her er så kjempegøy! Og så bruker jeg Garnier sin Micellar Cleansing Water. Bruker den til å fjerne sminka. Åh, så røy og fin. Så etter det så går jeg inn med Tea Tree Water fra Lush, og sprayer det også på en cotton pad. Da var det litt igjen. Men det jeg gjør nå, nå pleier jeg å bruke den her på Natura Clinique. Den her, jækla pen å se på egentlig. Bare ta 2 pumps, og så bare legger jeg på huden. Jeg har aldri vært noe flink til å vaske huden. Jeg har egentlig aldri vasket huden før nå, det siste året, så det sier jo litt. Så bruker jeg en hydrating mask. Denne er fra Origins, og heter Drink Up Intensive. Denne fikk jeg av venninna mi til bursdagen min. Det er en nattmaske. Så jeg bare tar for å redde huden min. Det siste jeg da gjør før jeg legger meg er... For å fikse dette trynet før jeg legger meg, er Origins sin Ginseng øyekrem. Så jeg har aldri brukt øyekrem heller før i år. Så tar jeg litt under her. Den fordeler litt. Så tar jeg bare fingrene. Og egentlig ikke patter, for da har jeg ikke tid til så mye. Den datt nesten i dass, er det mulig. Så dette er egentlig det jeg gjør med mitt ansikt. Linser som en disco. Hvertfall, dette var alt for denne vloggen. Jeg håper dere likte den, og hvis dere likte den, sier en thumbs up, abonner på kanalen, eller trykk på bjella og abonner for å være med i Olsenbanden. Tusen takk for å se på, så ses vi med oss. Ha det, ha det, ha det.